Hei så da sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney. Det som litt morsomt her at Morten har basically bare flyttet inn her. Han har nå vært her I flere dager. Jeg synes det litt gøy, men altså for all del det bare helt fint, fordi da slipper jeg å ha han boende der, men han bor der. Eneste jo at jeg får ikke noen penger fra når han eventuelt drar på jobb, så... Ja, der våkna sinnetaket, og han selvfølgelig sinna, så... du kan gå og pottetrene han. Brille veldig sulten. Der kan han gå på do selv, tror jeg. Med vellykket pottetrening kan man legge bort bleien for godt. Du kan lære småbarn å gå på do med pottetrom. Ok, jeg tror han må lære seg litt mer først. Men den nærmer seg. Hvordan går det her? Du så treg. Har du hørt at det kommer sånne lyder? Så, snøvitt. Kan du gå og servere frokost? Kan du ta egg og riste brød? Vi må egentlig få et badekar her, fordi begge unge stinker. Jeg skulle ønske at det bare gikk an å ha en sånn der liten balje eller sånt nå til unger. At du ikke da fysisk må ha et sånt badekar. Det litt teit. 250. Ja, går helt greit. Vi skal ikke på noen loppemarked. Det har vi ikke råd til akkurat nå. Men det kan kidset her liksom spørre om å få et bad. Nei. Nei, vi skal ikke ut på det. Hun fortsatt bare I første trimestre. Og kan du finne deg mat? Det du på vei til, og du på vei til å finne deg mat. Flott, flott, flott. Hva du ville gjøre? Du ville bli venn med tre barn sine, og ha et barn som blir gift. Greit. Hvor lenge det igjen til de her vokser oppe? 5 dager. Greit. Men skal vi se. Skumbad. Vi må egentlig bare starte her med en av dem. Vi tar brille. Hva skal du? Sims. Kan du ta den der? Sånn, så kan han gå og ta seg en lur etterpå. Etter det så det da signetagen sin tur. Han går og legger seg... Ok, han har virkelig bare flyttet den her, han, altså. Kan vi ta seg en dusj etter det her, og så kan vi ta og... Legg vekk de. Der han oppe. Da kan du gå og leke litt med de her. Former.
Kjøp en lampe og kjøp en oppvaskmaskin. Først og fremst så må vi få mer penger. Hun er ukomfortabel, så rydde opp. Rør, det er sikkert dusjen møkket av. Nei, det er sikkert den. Og den, kanskje. Please don't do that, fordi du kommer til å få så mareritt. Du kan historietid. Morten. Men du kan gå og leke litt med de. Du tar den etterpå. Sånn! Kan hun da gå og male litt? Klassisk stort. Kan han da gå og lese på sengen? Morten. Les på sengen, Morten. Der har hun gått og lagt seg, og så kommer dem til å legge seg der. Da er jeg litt spent på hva Morten kommer til å gjøre her nå. Vil han dra, eller vil han bare bli? That's a question. Se som han sitter og tenker over selv, da. One eternity later. Vet du hva, det her går ikke. Vi må be han om å dra, vi altså. Altså, klokka går ikke fremover, fordi han bare sitter her. Er det ikke noe som heter be om å dra? Invitert til å sove over, da. Bare få han til å legge seg litt eller noe sånt nå. One eternity later. Selvfølgelig så står han opp etterpå. Jeg sitter faktisk og googler nå for hvordan jeg skal få han til å dra. Jeg vet at det er noen som har hatt problemer med det her, men jeg er litt usikker på hva de egentlig har gjort. Ja, det eneste de sier er kill him! Kill him with fire! Så nei, det som er greia er at jeg må få 7 barn med samme faren. Så reset sim, kanskje? Unge er sultne, han tisser på seg, han går selvfølgelig da og finner seg mat der. 4 igjen, det er greit hvis jeg kan få dratt den ut i dag. Altså, jeg, det her er hvorfor jeg ikke orker å spille noe særlig utover det når jeg skal sitte og spille inn. Fordi det er helt klikk til spillet her om dagen. Ta en porsjon. Kan du bruke den her nå? Nei. Du kan gå for pottehjelp fra faren din. Hva var vitsen med det der? Der tar han siste. Kan du gå og reparere den? Det går det noe helt fint med, så da kan du ta og stable litt former.
Fått hjelp fra Morten. Nei, da gikk den i bleia, så da er det greit. Bada. Og så kan du ta så lete etter deler her, og så bruk den etterpå. Hvor havna den der greia der nå? Problem. Det er greit. Kan vi gå og fortsette med den? Vennlig å få Morten, og så er det vel den der oppvaskmaskina. Egentlig er oppvaskmaskina jeg driver og jobber litt med nå. Ordnings med Morten. Åh, 389 millioner i regninger. Åh, god. Kan du gå og vekke han? Hun har lyst til å ha sånn her innfall med han, med å ha ordnings, så det skal vi få til. Fordi jeg prøver å få til 3000 sånne poeng før ungen kommer, fordi forhåpentligvis da, så kan jeg få den der fertilitetsgreia, sånn at det er større sannsynlighet for at det kommer tvillinger eller trillinger. For det gjør jobben for meg veldig mye lettere. Det jeg egentlig også kan gjøre, da er jo å sette på det der tomtetrekket, for det står faktisk ingenting om i reglene. Sikkert cheating det, men so be it. Tvillingkåk. For det er vel også på trillinger. Og det er vanlig å få tvillinger enn ikke her. Du trenger et bad, så du må gå og vekke. Du kan ta vekk han der. Trenger også litt pottehjelp. Hvem var det som trengte det? Det var brille. Tren opp til å gå på potte. Brille. Er det ikke at han bader hele tiden? Men nå. Du, jeg skjønner at det er prestasjonsangst det her, altså. Der! Bra. Bad. Morten. Asj. Kan du gå på do? Så må vi ta sånn dusj. Kan hun lage noe mat? Server middag og fritert tilapia. Du, ikke gå og legg deg. Det er litt tidlig igjen da. Hva er det der da? Åh, det er så mye rot overalt her! Du kan få en historietid fra... Åh, Jesus Christ! Kan jeg bare... Funk! Historietid! Historietid. Kan du lese på sengen etterpå? Hun er på vei til do. Les på sengen.
bli gift med Morten faktisk. Det kan vi sikkert prøve å få til. Vi har sikkert rot sånn når jeg oppfasser på skinnet nå. Jeg husker aldri hvordan det Sånn. Jeg en personlig krise, så jeg må dra. Det tror jeg på. Han... Jeg tror han tisset på seg eller sånt. Nei, du... Nei! Hun får bare mareritt. Kan du gå hit? Og så les på sengen. Er det så vanskelig å bare les på senga for den der ungen? Kan du gå hit, og så kan du gå og legge deg? Åh, Gud. Les på sengen. Ja. Jeg orker ikke maler litt. Vet du hva? I don't care. I don't really care. Kan du gå og legge deg? Kan du gå dit? Og så kan du gå dit? Og så kan du gå og legge deg igjen? Det vi gjør her nå, fordi jeg orker ikke sånne små suttrete unger. Lås for alle unntatt Snøhvit. Så tar du en dusj. Nå kan senetagen klemme og slå andre. Han kan også lære dyr med flashkort sammen med voksne. Greit. Men hva skjer her nå? Det går så sakte. Åh, herregud. Oh. Nå tister jeg på seg, fordi... Det spillet her hater meg, sånn seriøst. Kan du gå og ta deg en dusj? Nå kan Brille lære seg å telle med flashkort med voksne. Han sover også bedre om natta. Fint. Men vet du hva? Jeg tror vi er nødt til å ha... Jeg har ikke råd til regninger engang, vet du. God mal, stort. Vi, vet du hva, jeg tar og dropper den der, der hvor du kan få sånn større mulighet for tvillinger og sånn. Og det jeg må ha er den der kreative greia. Fordi jeg trenger penger her. Altså, det her kommer til å bli så kaos at jeg må ha noen som kan hjelpe meg litt. Det her er hvorfor jeg ikke har lyst til å spille Seven Toddler Challenge, fordi det er kaos. Og det er fødre av, selvfølgelig. Jeg kan bli med på sykehuset nå. Få baby på sykehus, så vi kan bli med. Nei, jeg vil ikke. Jeg må ta med noen... Åh, vi er på sykehus, bli med. Kan du ta med ham? Jeg bare klarer ikke. Få baby på sykehus, send meg alene da. Jeg får ikke lov til å være med på sykehus engang. Hva er det som skjer? Dette er jo bare helt kaoshus. Kan du gå? Blodtrykket mitt er så høyt akkurat nå. Åh, Gud. Der kom den der fødelyden, men jeg er fortsatt i lasteskjermen da, så jeg lurer litt på hva jeg kommer til nå.
Snøhvit får en baby. Rille og Sinnetag er tatt i der. Sjekk inn. Får ikke lov til å gjøre det, nei. Hvorfor får ikke lov til å sjekke inn her? Nei. Ny baby? Men jeg har jo ikke fått noen ny baby. What? Kan jeg gå bort hit da? Ok, nå er det noen bugger her. Da er jeg tilbake igjen. Det som er at jeg må gå ut uten å lagre. Så alt det som har skjedd til nå, det har ikke skjedd. På en måte, for jeg måtte gjøre alt på nytt igjen. Ja. Men da er vi i hvert fall tilbake igjen der hvor vi slapp. Så nå får jeg endelig sjekke seg inn. Og ja, så vi får nå se da. Hva som skjer her nå. Jeg har nå tatt på innsjekk, men det ser ikke ut som at det skjer noen ting. Skjer ingenting, sånn bokstavlig talt. Der går jeg overfor dit, og da ser jeg at alle behovene spratt rett opp, og det er jo et godt tegn. Ah, Yamima! Ah, Shweba! Proshini. Oh, Nikwasa. Jaisal. Hvor er det en gutt? Hva er neste navnet på neste mann? Det er jeg nødt til å sjekke etter. Det er Brille, Sinnetoggen. Oh, jeg husker ikke navnet på alle de her, men jeg har navnet på dem på telefonen. Lystig er neste. Lyste Disney. Det ble en jente. Da tar vi og kaller henne for Søvni. Jeg vet ikke helt enda hvem jeg har lyst til å ta som Askepott. Kommer det flere beskjed her nå? Nei. Der. Da kan du dra hjem. Men altså, da tror jeg at jeg bare avslutter her nå. Dere kan jo flytte å være med på det da, og bare få ungene til å bli større og alt den der. Så jeg kan jo ta med deg inn i episoden her. Så da tar jeg avslutter da med en liten sånn der quick måte. Da vil vi bare se på ungene. Quick måte. Her har vi hun som sitter med small talk. Kan du gå opp til alderstren? Hvor er baby nummer 2? Du er der. What? Ok. Søvnig. Kan være... Skjønner du? Altså, de der negative trekka begynner jo ikke før senere. Men hvor er... Der er den! Herregud. Før du gjør det, skal du gå og skifte full bleie. Og så gå opp et alderstrinn. Morten har sendt en gave til Lystig. Da vil. Så kan vi ta så kaste de her sengene så fort de er klare for det. Det er nå. Mm.
du da gå og bytte inn? For en gutt, altså du ser ikke så veldig mye med han her nå egentlig. Og så er det jo... Hun tror jeg at jeg er nødt til å ta litt sånn sommerhår på. Det hadde egentlig passet veldig godt til Askepott eventuelt. Så jeg tror kanskje at vi gjør Askepott... Nei, det går ikke. Men da tar vi det senere, jeg fatt, for det går an å skifte navnet og sånn der. Klærne ser vel egentlig ganske grei ut. De ser greie ut. Kliss like pysjon søster hans. Ja, men det ser greit ut. Så da, uansett, så takker jeg for meg, og så håper jeg at dere har en riktig fin dag videre. Ha det bra!